Brian. Ja. For du er på rett sted nå, så passer det bra. Jeg tror det. Ja. Ja. Snakker flere for å se. Sånn, arbeidsuke? Ja, arbeidsuke, ja. Ja. Så han har fått lov til å spre det ut på tid, da, sånn at han kan være her på torsdagen. Akkurat. Men han har blitt flink, altså. Han har flinket hele den her. Han ble ganske bra flinket av, men Jeg har bare noen få skarpikk igjen her. Så blir det litt råd.